Mama. Jeg gjorde dette for deg. Jeg må dra. For din sikkerhet. Mamma, ikke gå. Du må øve deg. Nei, mamma. La meg bli med. Jeg fortsetter fremover, så må jeg. Våkne opp! Solveig, våkne opp! Som du kan se av de vedlagte dokumentene, er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny, forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres er ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på dotteren min, Solveig. Hun er yngre enn hun tror hun er, og hun er bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vattnet aldri når Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som er der. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det.
laster tungtvannet over I lastebilene. Jeg må sørge for at ingen lastebiler drar herfra. Der vannet. Ich habe gesehen, wie den Mond angestarrt hat. Wird ständig mich rum, eine verdammte Wespe. Manche Männer schaffen hier draußen einfach nicht. Man ist doch nicht richtig gekommen. Ich muss eben sagen, dass ich nicht der Feind bin. Er hat mich aufgeweckt und gefragt, ob ich was gehört habe. Er hat seine gesamte Tagesration von vor dem Frühstück aufgefressen. Er hat die Brotrinde gegessen, die Arnold für seine Maus abgehoben hat. Er hat eine ganze Dose Bonbons. Notfall. Ich muss mir reichen, wenn der Tag leer ist. Was zum... Kaffee oder Kuchen ist eigentlich unmöglich. Haben wir noch schon die Suppe probiert? Nee, weg doch. Ich könnte schwören. Thank you.
være bygd av det markedet. Jeg må finne politistasjonen. Dokumentene nevnte noe om under bakken. Den metalluken. Det her, jeg må ødelegge alt. Det må være kajen som ble nevnt I planen.
Der Hauptmann ist ein Wat. Du. Wir müssen das schwere Wasser wegschaffen.
Det er mer igjen. Jeg må komme meg inn I bunkeren. Alarm! Alle patruljer i Russlands familie svinner etter bunkerskjapen. Det er en angrepp!
hvordan jeg skal til Tyskland. Du vet hva du prøver å lage med da? Monsteret. Det et våpen. Mamma. Ja, monsteret et våpen. Men hva skjer hvis russerne lager det før oss? Eller britene? Dette en makt vi ikke kan kontrollere oss. Du kan ødelegge oss alle. Hallo? Verdammt! Sie sind hier! Jeg er så stolt av deg, Solveig.